heart in a million pieces. Damn, why you gotta be so heartless? Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dagens video så skal jeg ha en lookbook som er fall inspired, som vi da sier at det er en høst lookbook. Og dette er en collab med Siri Leland, og hun skal lage en høstsminke-look. Hvis jeg sa det riktig. Jeg skal i hvert fall da vise dere fire forskjellige antrekk som jeg ville personlig brukt på høsten, eller som jeg kommer til å bruke, selvfølgelig, for det er høst nå. Ja. Dere må huske å abonnere på Siri sin kanal. Hun skal som sagt lage en høstsminke-look, og her sånn så ser dere resultatet. Jeg synes den looken er så fin, og det er absolutt noe jeg kommer til å bruke selv denne høsten. Hvis dere lurer på hvor noen av klærne er fra, så er det bare å spørre i kommentarfeltet. Jeg skal prøve å få svart alle som spør, hvis det er mange som spør. Men helst, hvis du har et spørsmål om hvor noe er fra, gå gjennom kommentarene, så kan du veldig enkelt sikkert finne hvor det er fra. Så ja, jeg håper i hvert fall dere liker denne videoen, så kan vi sette i gang. Det var da alle antrekkene jeg hadde tenkt å vise. Jeg håper virkelig dere likte denne videoen, og husk å abonnere på Siri sin kanal. Og ja, husk å like videoen og abonnere på kanalen min, og kommentere. Så ja, jeg håper dere likte videoen, så snakkes vi til neste video. Ha det!